Riksgrensen Ørje er jo siste parsell i Østfold. Og her har vi holdt på ca. et år, det vil si at vi er halvveis i anleggsperioden. Vi skal holde på ett år til, for da har vi fått det til at vi kan åpne tre måneder for tida, altså sommeren 2017. Her har vi litt sprengningsarbeid igjen, og vi holder på mye i Ørje sentrum. Her er det litt utfordringer i forhold til at vi skal bygge en tofeltsvei, og vi må ha trafikken åpen hele tida. Og da må vi legge om trafikken en del gang for å få veien på plass. Norgesporten blir på en måte smykke i prosjektet. Det blir en flott bru som skal ønske velkommen inn i Norge. Den skal være belyst, og det er en skråstagsbru som er bygd av stål. Og det vil være gang- og sykkelvei over brua, sånn at du får forbindelse over nye E18. Vi har også en rasteplass i sentrum. Den ligger rett ved et vann som heter Rønnesjøen. Og det blir en sånn idyllisk plassering, og her kan du parkere bilen din og gå inn til sentrum og nyte Ørje. I tillegg så har vi Park and Ride. Den ligger på Ørje sentrumsida. Her kan du parkere bilen din og ta bussen til og fra Oslo. På strekninga mellom Riksgrensen til Ørje så går vi gjennom sentrum. Her er det mange berørte eneboliger, blant annet, og leilighetskomplekser. Og i den forbindelse så er vi forpliktet til å gjøre støytiltak, sånn at de berørte får mindre støy innendørs. %25 av tungtransport inn og ut av Norge går på E18. Da er staten forpliktet til å opparbeide døgnhvileplasser, sånn at de her tungtransportsjåførene kan ivareta sin hviletid. Området Stormosen er veldig spesielt i forhold til øyenstikkere. Her finner vi 24 av de 48 artene som finnes i Norge. Og mange av de er rødlistearter. Det er derfor viktig for Statens vegvesen å ivareta de her øyenstikkerne. Og derfor så har vi rett og slett utvidet brua. Den er ca. 300 meter lang og vil ivareta deres fauna. Den øyenstikkeren flyr ca. 1,5 meter over bakken, og det gjør at den får fri ferdsel under veien i stedet for at den flyr over veien og blir påkjørt. Helt på slutten av strekninga, helt i øst, så har vi en tollstasjon som vi må ivareta. Her har vi satt ned farta til 30 km i timen, nettopp fordi at vi skal ivareta tollstasjonen og det arbeidet tollerne gjør.